har vi en sang om Dagali-sangen, som en Asbjørn Hallem har diktet til oss. Så den må vi ikke la gå i glemmeboka, så vi må sende den litt der. I dag. Husker du på det? Til slutt så skal vi ha en sang som heter Vi har hverandres hender. Ja. Siste sangen. Ok? Hverandres hender og setter oss i til en masse søsken og skylder ingenting. For Gud er far til alle, og jorden er vår sted. Og alle verdens mennesker, vi er de venner med.